Det som jeg synes er rart, er jo at det er en useriøs måte å drive politikk på, hvor du vedtar et statsbudsjett i desember, og så kommer du til februar, da kommer det en pressemelding på en fredag, med noen avklaringer, så kommer det nye avklaringer i spørretimen på en onsdag, og fortsatt er det masse ubesvarte spørsmål. Men Pollestad og Vedum begge sa at det viktigste er å få prisveksten ned. Vi foreslo tre konkrete grep. Det var fjerning av drivstoffavgifter, det var halvering av matmoms, og det var strømstøtteordning også til næringslivet. Vi utfordret Vedum på hva vil våre tre konkrete grep gjøre med prisveksten og inflasjonen, og han bekreftet at isolert sett så ville hver for seg fått ned prisveksten, altså det ville vært mindre grunn til å øke renter med FRP sine grep, og samtidig så ville folk og næringsliv beholdt mer av sine egne penger. Det er en modell vi mener ville vært god mot prisveksten, som ville sørge for at folk og næringsliv ville fått det bedre.